Alt av bredde- og toppidrett er avlyst på, eller utsatt på ubestemt tid. Det betyr veldig mye for toppidretten. Hvordan holder dere stemningen oppe på Color Line stadion, Geir? Nei, det er rare dager, det må jeg bare innrømme. Og det er tunge dager. Jeg trodde at det ikke kom inn i jobben her at det skulle begynne å permittere folk i Ålesund fotballklubb, men det har vi faktisk vært nødt til å gjøre denne uka her. Og det er, jeg tror det er noe av det tyngste e-posten jeg har sendt i mitt liv, akkurat permitteringer til permitteringsvarsel, vel å merke, til veldig gode medarbeidere. Ja, du er jo vant til å ha et pulserende liv rundt deg. Masse spillere i gangen, sikkert like hektisk som nå, men på en helt annen måte. Hvordan opplever du en sånn situasjon, at det er nesten folketomt på stadion? Nei, det var ekstremt hektisk siste tida, men her er nesten ikke folk. Og det er veldig merkelig situasjon. Nå gjelder det å sikre klubb, sikre ansatte, ikke minst, og der må jeg gi enormt skryt til måten ansatte, spillere, trenere har tatt inn i situasjonen, hvor de har vært med på god dialog, hvor de har vært med å finne gode løsninger. Så vi har et fantastisk team her på Color Stadion i ÅFK, og det merker vi i disse dagene her. Nå har du sendt ut permitteringsvarsel til ansatte i klubben. Spillerne er for tida sykemeldt etter karantenetid. Hva spørsmål er det som kommer fra spillerne nå? Risikerer de permitteringsvarsel? Det får vi ta litt etter hvert. Nå er det foreløpig sykemeldt. Og det er klart at spillerne, som alle andre som går inn i en sånn usikker situasjon, føler seg utrygge, naturlig nok. Men igjen, vi har hatt en veldig god dialog med dem. Vi var åpne og ærlige med hverandre. Og jeg føler at vi har kommet frem til en veldig god løsning, foreløpig i alle fall. Så får vi se litt etter hvert hvor ting utvikler seg, hvis denne situasjonen også vedvarer. Jeg tror det er viktig at en sånn situasjon sitter her, at vi må bruke de virkemidlene som finnes for å sikre klubb og for å sikre ansatte i både et kort og et lengre perspektiv. Samtidig så er vi nødt til å se det trinnvis. Vi må ta det vi har kjennskap til og jobbe utifra det. Og så får vi justere og gjøre endringer underveis. Nå vet vi det har vært en del diskusjon blant toppklubbene, Geir, om det her med permittering av spillere. Noen klubber har permittert alle, mens noen har holdt igjen en del spillere fra permittering. Kanskje de mest aktuelle salgsobjektene sine. For når du er spiller, så kan du søke etter ny jobb og dermed skifte klubb om det kommer så langt. Hvordan har dere tenkt over den situasjonen? Vil det alle for en eventuelt hos dere? Vi har ikke begynt å diskutere den problemstillingen da, i og med at de er nå sykemeldt. Så det har faktisk ikke vårt tema. Men det som vi har forsøkt gjort nå så langt, på de samtalene vi har hatt, så forsøker vi å få til en kollektiv enighet på de områdene som vi jobber. Og det har det vært veldig høy og god forståelse for og aksept for. Det snakkes også om en gentleman's agreement blant fotballklubbene i Norge nå. Ikke hente ledige spillere fra konkurrenter. Har noe sånt vært tema? Altså, det var litt diskutert, men det er ikke inngått noen enighet på det feltet der. Og jeg tror dette er også et felt som er veldig vanskelig å inngå en enighet på. Men samtidig når det er sagt, så har vi veldig god dialog fotballklubbene imellom. Vi bruker norsk toppfotball som vårt sentrale organ på det. Vi har jevnlige fellesmøter der vi er åpne med hverandre og diskuterer problemstillinger. Så altså godt fellesskap har vi, slik at vi har en god dialog. Men akkurat å ha en full enighet på det feltet der, det tror jeg faktisk er vanskelig å få til. Men for ÅFK sin del, er det utelukket å hente spillere fra andre klubber som er under permittering? Vet du hva? Vi holder full fokus på ÅFK nå. Vi har full fokus på å sikre ÅFK. Og vi har full fokus på våre spillere og våre ansatte. Slik at all energien
i disse dagene ligger nettopp på det. Så de problemstillingene der, det er faktisk ikke tematikk om dagen. Hvordan legger dere opp treningshverdagen til spillerne nå? Det var utsatt i første omgang nå til i begynnelsen av mai. Legger dere opp treningene fram til en seriestart da? Forløpig så er det nedlagt forbud av helsedirektoratet til idrettsaktivitet til og med 26. mars. Så det er det bildet vi forholder oss til nå. Alt vi gjør, gjør vi innenfor det regelverket som finnes, de råd og anbefalingene som er fra helsemyndighetene våre, og de vedtakene som ligger. Så inntil 26. mars så er det kun egen aktivitet, det er ingen organisert aktivitet i hele tatt som blir styrt her fra klubben. Det er kun egen aktivitet for å spille den på egen hånd. Dere har, egentlig så skulle jo serien starte med en hjemmekamp mot Haugesund nå i starten av april. Dere har nok vært aktivt ute i markedet og fått solgt inn mye samarbeidsavtaler med gode sponsorer. Hva skjer der økonomisk, Geir, i forhold til en utsatt seriestart? Hvor lenge kan klubben holde seg gående og rullende med de samarbeidspartnerne dere har? Ja, for det første nå så kutter vi ganske mye kostnader nå som følger de virkemidlene som vi har fått fra myndighetene, og det var viktig i seg selv. Så har vi foretatt noe graderte permitteringer, og det vil si at vi opprettholder en viss aktivitet i klubben, i det sportslige apparatet og rent forretningsmessig. Og det er nettopp for at klubben ikke skal stå på bar bakke i denne periode her, og i alle fall ikke når vi får startet opp igjen. Så her er en dialog, og her er kontakt med samarbeidspartnerne våre, her er en dialog og kontakt med publikummet vårt, med media og så videre. Og det er utrolig viktig, slik at når vi den dagen er ferdig med denne situasjonen her, at vi da er raskt tilbake igjen. Og den dialogen vi har med samarbeidspartnerne om dagen er veldig god, veldig forståelsesfull, og veldig mange av dem sitter i nøyaktig samme situasjon. Sånn sett så har vi felles utfordringer der. Nå har det jo vært stengt på Color Line stadion for andre enn den som har hatt sitt virke der en ukes tid. Klubben har jo en sterk frivillighetskultur. Hvordan greier den å få valgt disse verdiene her i løpet av denne perioden her, Geir? Ja, det blir litt på samme vis. At der er selvfølgelig begrenset dialog nå, i og med at folk er på vei ut i permitteringer, og her er folk i sykemeldinger. Så i en periode nå så blir det redusert dialog, men vi forsøker å opprettholde en viss kontakt og en viss dialog, slik at vi holder våre nærmere nært oss. For våre frivillige er utrolig viktig å ivareta opp denne situasjonen her, og ikke minst også når vi kommer tilbake igjen, og du skal få lov å gi sitt virke til AFK igjen. Og når vi kommer tilbake, da er det bare én vei. Ja, det håper vi. Hvis vi ser på tabellen, så ser jeg nå med null spilte kamper, så ligger AFK på topp. Så vi satser på at jeg klarer å holde seg utover.